Hvis du kunne sagt ett ord om Raptus, hva ville det vært? Fantastisk. Gøy. Du da? Kult. Kreativt. Wow! Lidenskap. Tegneseriefestival Raptus holdes for 25. gang i fysisk form. Og denne gangen her er det hos Spillhuset i Bergen. Vi har tatt oss en titt for å snakke med arrangør og ikke minst besøkende. Har dere gjort noe ekstra spesielt i år for å feire at dere er 25 år? Ja, vi har invitert masse gamle gjester, nye gjester. Har du vært med på Raptus før? Dette er 6. året som vi har vært med på Raptus, men det har gått noen år på grunn av covid og sånt. Så vi har ikke vært med på det. For vi skulle egentlig feire det under covid, men så kom covid, så nå har vi skikkelig smelt på stortrommet og skal feire veldig stort. Vil du se for deg at Raptus er kommet for å bli? Raptus er definitivt kommet for å bli. Altså, det er jo litt av hvert. Det er jo da liksom finne flere som har det samme interessen som deg. Og føle seg komfortabel og veldig blant andre som har felles interesser. Jeg mener jo at det er en festival for alle. Den er gratis, og det er en grunn for at festivalen har vært gratis i 10 år. For det skal være en festival hvor folk som liker cosplay kan komme, folk som liker rollespill kan komme, folk som har følt seg utenfor. Eller om du er en gammel mann som liker pondus, så skal du ha noe på festivalen. Det skal være noe for alle, om du liker superhelter, alt mulig. Ser dere for dere at dere kommer til å dra til neste år også? Mest sannsynlig så gjør vi det. Ja, jeg er... I'm up for it.